Her kan skrive den teksten en ønsker å lese opp. Jeg organiserer teksten som vist siden videoopptak er til venstre på skjermbildet. Teksten kan skrives i den fontstørrelse en ønsker, og hastigheten på rulleteksten kan reguleres. Når teksten er ferdig skrevet, trykker en på prompter nederst på skjermen. Da kommer følgende skjermbilde opp. Og neste skritt blir å aktivere videoopptak og å sette i gang opptaksprosessen.